En riktig god mandag og velkommen til økonominyhetene på denne 19. februar. Mitt navn er Marius Lorentzen. På en dag der Norwegian altså fortsetter oppturen på børs etter solide kvartalstall på fredag. Ministerrådet i EU har lansert en plan for en marinestyrke som skal beskytte trafikken i Rødehavet. Equinor signerer en gassleveranseavtale på 15 år med India. Og LO skal fastsette kravene for lønnsoppgjøret i vårens oppgjør. Vi har med oss Trygve Hegnar i studio i dag, og så tenkte jeg bare også å ta unna litt nøkkeltall. Aller først, hovedindeksen ser ute ligger opp nesten 0,3% i dag. Var jo ventet flatt, men vi har sett litt positiv impuls i oljeprisen opp til 83,30, opp en drøy 0,5%. Rundt oss i Europa litt blandet i dag. Helsinki og Frankfurt og Paris er blant de som er ned, ellers så peker det noe oppover. Vi har også sett stort sett røde piler i Asia tidligere i dag. Vi fikk jo en ganske sur dag på Wall Street på fredag, og vi så også en slutt da på den 5 uker sammenhengende oppgangen, og indeksen endte da samlet sett forrige uke alle i minus, hvertfall hvis vi ser da på de tre store. Futures på Wall Street i dag peker mot en svak oppgang fra start. Vi har et par energirelaterte nyheter å ta unna aller først også. Equinor og det indiske gjødsel- og petrokjemiselskapet Deepak Fertilizers har altså signert en 15-årig avtale om leveranser av flytende naturgass, LNG altså, fra 2026 og utover. Her skal det leveres gass fra både Snøhvitfeltet i Finnmark via LNG-anlegget på Melkøya, og også gass da fra USA, som Equinor har tilgang til, og dette skal brukes til å produsere ammoniak, som også kan brukes til petrokjemi og ikke bare gjødsel, og dette skal da gå til det indiske markedet, opplyser Equinor i en melding. Selskapets direktør for gass og kraft, Helge Haugane, sier sitat at vi ser frem til å utvikle vårt forhold til Deepak og til å utvikle muligheter for videre samarbeid om petrokjemiske råstoffer som propan, etan samt lavkarbonammoniak i fremtiden. En annen aktør i bransjen, Ørsted, har fått ny styreleder, eller får ny styreleder, får vi vel si. Thomas Thune Andersen valgte jo ikke å søke gjenvalg i selskapet, der man altså har sett et kraftig kursfall over tiden og voldsomme milliardtap gjennom svære nedskrivninger, blant annet da på havvindsatsingen i USA. Og selv om konsernsjef Mats Nipper fortsatt sitter på plass i jobben sin, så har det også skjedd andre endringer i ledelsen i Ørsted over tid nå. Den nye styrelederen heter Lene Skole, i hvert fall ifølge valgkomiteens innstilling. Hun har vært nestleder i styret siden 2015 og er også til vanlig sjef i Lundbeck-fondene. Nestleder for det nye styret som skal tiltre til generalforsamlingen skal etter planen da bli Andrew Brown, som per i dag fungerer som driftsdirektør, men han er nok mest kjent som tidligere toppsjef i det portugisiske olje- og energiselskapet Galp. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyhetene i Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på fino-podcast. Nå skal jeg si god mandag og god ettermiddag til deg, Trygve. Norwegian opp over 10% på fredag, fortsetter nå å se 2,11% og begynner å snuse på 17 kroner aksjen. Det er mange meglerhusmøter i dag og jekker opp kursmålene. Deler du begeistringen for hva Geir Karlsen og Co. får til der borte i bua på Fornebu? Ja, er jo egentlig det. Det er et solidt selskap. De har, på, som mange har fått frem ganske mange ganger, de har 10 milliarder i kassa. Det er ganske mye etter at man liksom fikk nye aksjetall inn i selskapet. Og så har de liksom refinansiert lånet sin, så de har gjort mye riktig. Det var gjentatt sagt mange ganger, og Karlsen som er sjefen nå, han var da sjefen på refinansieringsoperasjonen. Han er god. Og så har de et positivt driftsresultat i fjerde kvartal i fjor, og så regner vi med å få et driftsresultat i år, som er noen milliarder kroner. Enda høyere, ja. Det er positivt. Alt er positivt. Så må man også da se på hva som skjer på prisingen. Da. Altså det, i dag så er Norwegian det tredje mest omsatte selskapet. Det er opp 2%, og prisingen av selskapet er rundt 17 milliarder kroner, og 16-17 milliarder kroner, det er mye. Og hvis du bare ser på price-earningen, så er det 17, eller 18, eller hva det har blitt nå. Det er mye. Altså, det betaler 17 av pricing for et flyselskap, det er ingen andre som gjør. Hvor enn er, så er det ingen som betaler det, for at flyselskapet er utsatt, det er farlig, det er drivstoffkostnadene øker kraftig, ikke sant? Streiker i Tyskland, Lufthansa. Lufthansa er litt nedfortelling nå for tiden. Ja, altså, det er problemer stadig vekk. Og hvis konjunkturen blir litt dårlig, så reiser folk kanskje mindre, lavere priser, de fyller ikke flyet så mye som de skulle, og så videre. Alle kan historien om flyselskapene, slik at hvis man er villig til å betale 17-18 ganger earnings for det, så er det mye. Men jeg tror at man kommer til å gjøre det, altså, som du er inne på, meglerfirmaen er veldig kine på Norwegian. De har en god ledelse, en tøff styre. De har Fredriksen, altså en verden Norges rikeste mann, som er en av hovedaksjonærene. Så de har alt riktig, unntatt at prisingen kanskje er høy. Og da må man ta en spekt, da. Vil jeg betale enda mer for selskapet og tro at den skal bli enda høyere? Det vil si at du betaler da
17 ganger earnings nå, og så håper at earningen skal gå opp i 20 eller 22, men da er det stopp. Ja, for det gikk over listen, altså, det er jo det med Marcus, Carnegie, Pareto, Nordea, alle driver å skru opp kursmålene, i hvert fall så vidt jeg kan se, så er det Carnegie som ligger på topp med 22 kroner. Ja, det, Fredriksen kom inn på 6,26 under emisjonen, altså. Så det er jo, det er veldig, da har vi kommet langt opp. Ja, så hvis du går inn på earning på 20 ganger eller 17 ganger, eller hva det måtte være, så er det alt for mye, altså alt for mye, alt er relativt. Og det er markedet som bestemmer det, men jeg bare sier at er, man skal være forsiktig, fordi at det er høy prising. Når man kommer inn på 6 kroner, så er det noe annet som kommer inn på 17 kroner, det er helt sikkert. Og så er det en annen morsom sak med Norwegian, så jeg mener at selskapet er bra, er godt ledet, har et godt styre, har en god hovedaksjonær, mer kan du nesten ikke forlange. Og det klarte å konvertere masse lån på riktige vilkår. Men det er en morsom sak som pågår nå. Det er det at selskapet har sagt, og det er også positivt, det er typisk preget av Jon Fredriksens holdninger. Norwegian har sagt at vi ønsker gjerne å gi litt penger til aksjonærene nå. Vi vil gjerne utbetale litt utbytte. Litt utbytte. Men det har de ikke lov til ennå til avtalene sine, for da de fikk hele refinansieringen var bygget på det at man da ikke skulle utbetale utbytte. Så liksom de som lånte penger skulle sikre på at det var penger i kassa til å betale renter og avdrag og innløsning. Helt naturlig det også i og for seg, så de har ikke lov til å betale utbytte, men da har de funnet på en sånn smart løsning, da de skal ikke utbetale utbytte, men legge det i et fond, utbyttefond, som de liksom legger pengene i banken, her er pengene, du får dem ikke, Marius, men du kan få dem om 2 eller 3 år. Den løsningen holder seg kanskje juridisk, kanskje ikke, jeg vet ikke, henhold til de avtalene engås, om da ikke utbetale utbytte, men så er det noen som har funnet ut at nå skal de ta Norwegian og tjene penger på Norwegian. Og det er långivare som har köpt i marknaden lån som är nullkuponger lån. Du säger att det är ingen ränta. Du får ett lån för 100 kronor så får du tillbaka 100 kronor om 5 eller 10 år. Det är definitionen på det, ikke sant? Og så er det da en som har funnet en smarting som da forvalter penger i rentemarkedet som da har betalt 80 kroner for lånet da lånet sank, ikke sant? Det gikk dårlig med Norwegian. Så da verdien på lånet sank jo, så du kunne få et lån som skulle innløses til 100 kroner for 80 eller 70 eller 90 eller hva det var. Og så sier denne personen, investoren, at han er helt imot at selskapet skal betale utbytte. Selskapet burde heller bruke sine egne penger i stedet for å betale utbytte til å betale tilbake lånet før tiden. Mm. Så da får han som har kjøpt 80 kroner, får 100 kroner. Det er liksom ganske smart gjort da. Hvis han får det til det, men det får han ikke til. Det er ingen som finner seg i det. Men han tror da at selskapet er såpass ikke i lysten på en fight, at han tror det ved å si det at ikke utbytte, men betale tilbake mitt lån. Gi meg 100 kroner for det lånet jeg har betalt 80 kroner for. Det får han ikke til. Nei, da tror jeg han må kjøpe litt aksjer og gå på generalforsamling og tvinge selskapet på flertall på den måten. For det, altså, så lenge de etterlever nedbetalingsplanene på lånene, så kan ikke kreditorene kreve noe mer. Nei, og Jon Fredriksen er hovedaksjonær, og han elsker utbytter. Han tar ut det han kan hele tiden i selskapene, tømmer litt som han kan. Ja, vi så jo. Avans Gass betaler jo, var det 101% av fjorårets overskudd av utbytterdelen der, ja. Men du kan ikke gå til markedet og være seriøs og late som du er, liksom, late som du er seriøs. Hvis du sier at liksom, innløs min obligasjon, riktig nok betalt er bare 80 kroner for den, når vi har 100 kroner for den. Du kan ikke gjøre det, vet du, Marius, da er du ikke seriøs. Nei, han snakker for sin egen regnestykkers del, da. Regnestykket hans blir enda penere hvis han får 100 kroner, måtte jeg på å si, i morgen og ikke om x antall år. Ikke om 3 eller 4 år, ikke sant? Han har penger nå, og han får 100 kroner nå. Da blir avkastningen i rentefondet hans kjempebra, vet du. Så han kan sette de pengene han da får, hvis selskapet ville være så stupid at de innløste obligasjonen, så vil han da bruke de pengene han fikk nå, de 100 kroner, til å plassere i markedet og kanskje tjene penger på dem. Ja. Ja, men altså, profesjonelle aksjonærer går ikke med på noe så dumt nå, og styret i Norwegian er helt proft, så det der er bare tull. Svein Harald Øygard, styrelederen, kan regne, og han har vært ganske tydelig på det at det der nullrent hybridlånet, det er ikke noe vits å betale ned, det for tiden i hvert fall. Ja. Sånn ser vi jo mange selskaper nå som har gamle lån på lave renter. Ja, Marius, altså, poenget er at... De nedbetaler ikke de hvis ikke de må. Nei, altså, hvis du, nettopp det hele poenget, altså, hvis styret i Norwegian skulle bestemme seg for å nedbetale lånene, som da på en måte ikke er rente på, til da underkurs nå, betale da lån tilbake, kjøpe lån tilbake, så vil jo styret gjøre en elendig jobb, og da vil jo vi henge ut styreleder og styremedlemmer og administrerende direktør, konsulentsjef. Ja, og til på siden av Europa i Amerika, så hadde du nok fått et par søksmål på ryggen fra noen aksjonærer med en gang, vil jeg tippe. Ja. Så, Sagt, det er mye å lære av det. Låne penger og renter og... Mye å lære av det. Ja, i hvert fall det jeg bet meg merke i, Geir Karlsen sa på fredag, er jo at veldig mye av den inntektsveksten, og guider jo... Først så kom det jo med, som vi diskuterte, et positivt resultatvarsel for noen uker siden, for da fjerde kvartal, de gikk opp fra 2 milliarder blank til 2,2, så leverer de da så vidt over 2,2, og guider altså opp fra i år da, på et driftsresultat på mellom 2,5 og 3,2 milliarder, potensielt da en milliard bedre år til år. Det er pent, men det betyr... Og veldig mye av det er jo prisdrevet, altså Geir Karlsen er ganske tydelig på det. Folk er villige til å betale dyrt for å reise, og det er det jo veldig mange som snakker om når de er inne og bestiller. Folk flyr jo likevel, men det er klart, kommer det taktskift i folks betalingsvillighet, så kan jo dette snu veldig fort. Ja, og som jeg sa, det er altså prisen på 17 nå, eller 18, det er en høy prising.
kan folk gjøre hva de vil, de kan gjerne betale mer for meg. De må bare vite hva de gjør, og så må ikke styret være så dumme at de hører på denne investoren. Så må investoren lære seg hva som egentlig foregår i markedet, og lære seg hva når lurkupongen er. Det er bare å fly til Malaga og kose seg, hvis man vil. Ta penger og fly til Malaga. Men det blir i hvert fall spennende for Norwegian. De integrerer jo videre. De skal lansere dette bonussamarbeidet med Petter Stordalen, blant annet. Så det er mye som skal skje. Det er et bra selskap. De må bare tjene penger, og de må tjene ordentlige penger. Ja. Og så må de da liksom betale rentene de skal, ikke før, og ikke bli lurt av investorer som tror at ledelsen i Norwegian ikke kan regne. Så er det jo hyggelig å se at et flyskap i Norge tjener bra med penger, da, for vi har jo et annet et SAS som sliter veldig tungt. Ja, men det er ikke bra. Det er et kjempeselskap. Så det må litt inn. Det er driftsselskap vi snakker om. Netto skal gjerne se etterpå. Ja, ja. Skal vi snakke litt om lønnsoppgjøret, for vi fikk jo teknisk beregningsutvalg, eller TBU, som vår kollega Are Harheim og andre rutinerte makrofolk gjerne beskriver det som i farten. De anslår en prisvekst i år, Trygve, på 4,1%. I dag skal LOs representantskap vedta kravene i lønnsoppgjøret. Jeg sjekket opp. Det var jo da en ramme på 5,2% i fjor. Ifølge TBU så endte man på 5,3, så var det litt under NHO-området, 4,8. Men likevel, vi fikk jo da litt over 5% i snitt i fjor her i landet i lønnsvekst. Det blir jo kanskje ikke så høyt i år, eller hva tror du? Nei, altså, TBU kommer til at inflasjonen vil bli 4,1. Det tror de på. Og så er det noen som ligger høyere, men de tror på 4,1. Og da er det klart at LO, de har jo bare ett krav, egentlig. Og det er at de skal ha reallønnsvekst, det vil si at de må være over 4,1. Så 4,2 holder der reallønnsvekst, ikke sant? Det kan ikke LO kreve, så de kan ikke kreve 4,2. De må kline litt på. Ja, så de må legge på, så sannsynligvis krever de 5. Ja. Kanskje 5,2 eller 5,3. Og så blir de jekket ned da til 4,6 eller 4,7 eller hva det må være, under forhandlingene. Og så blir det slutt med streik, og så blir det kanskje streik lærerne et par dager, et par sykepleiere noen dager, som sier at de vil ha mer enn de andre for uansett. For de andre, i utgangspunktet, skal jo da de fleste bare følge frontfaget, det vil si at den lønnsveksten som den eksportindustrien kan tåle, som det heter. Og så når da sykepleiere lærere får den lønnsveksten, så kan ikke vi ha det, for vi må ha mer, vi ligger så langt etter at vi må ta igjen, og så streiker de noen dager, de gjorde det i fjor, det er bare tull selvfølgelig. Så jeg tipper at de tror på de 4,1, så det er kanskje da, kanskje de sier at prisveksten blir 4,3, 4,4, 4,5. Jeg vil tippe kanskje 4,5, jeg er ikke så veldig optimistisk når det er prisveksten. Jeg tror at 4,1 er for lavt. Så sier vi 4,5 da, og da hvis du da får en lønnsvekst på 5, eller 5,1, så har du en betydelig reallønnsvekst. Og det trenger man, fordi at de fleste har gått uten reallønnsvekst i 10-15 år, så nå trenger på en måte at man tar i på et tidspunkt hvor store deler av industrien tjener masse penger, staten har masse penger, alle har masse penger, og da må man på en måte si at man må begynne å ta litt igjen. Så jeg tipper at de krever litt over 5. Ja. Det er mye i forhold til 4,1. Dette står ut i mange sektorer da. Banker som jo stort sett er veldig drevne av lønnskostnader om dagen. Mange, sånn som Nordkonsult og Multikonsult, de selskapene som er veldig lønnsdrevne, vil jo bli påvirket dette her. Kongsberg-gruppen som driver å ansette folk for å levere på alle disse ordrene. Men du vet, det er ingen... Altså, blir mange av disse store bedriftene som kommer til å få økte kostnader da? Veldig mye økte kostnader, men det er veldig få bedrifter som kommer til å få 7-8% lønnsvekst. Altså, det godtar man ikke i Norge. Det høres helt vilt ut, ikke sant? Og hvis prisveksten bare er 4,1, så blir det en veldig stor reallønnsvekst. Det går ikke. Så vi får ikke sånne vilde krav som man har hatt i Tyskland, altså jernbanen og store offentlige selskaper. De har liksom fått krav på 10-15% lønnsvekst og så videre. Og nå er det kjempestreiker i Lufthansa. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor de streiker, om det er lønn også, men ute i Europa så kan vi se det at man krever liksom da, liksom, det vi kaller litt villig lønnstillag. Da. Det får vi ikke i Norge. Vi har et LO som er liksom avbalansert, jobber sammen med NHO. Veldig godt par. De gjør de riktige tingene. Så at vi får da, vil jeg tippe, et krav om lønnsvekst på 5% eller 5,1 eller 5,2%. Men hører dette bare opp om at prisvekst i Norge da kommer til å sitte i? Hvis vi driver og gir oss selvlønnsøkninger som... Ja, altså, Norges Bank tror jo, de mener helt seriøst, at de klarer å få da prisveksten ned på 2%. Og sentralbanksjefen har sagt at det skal vi få til. Vi kommer til å holde renten høy, inntil vi når det målet. Hun er ganske tøff da, men ser ikke så veldig tøff ut. Hun ser litt sånn snill og litt godmodig, så det er nesten for god til å være sånn. Men hennes mål er krystallklart, det skal ned på 2%, og da vil renten forbli høy. Hvis man krever for mye, og det på en måte påvirker etterspørsel i samfunnet, slik at prisveksten blir enda høyere enn de 4,1, fordi liksom da alle skal ha mer lønn, så vil Norges Bank øke renten. Mm. Så da kommer ikke noe ut av det. Tror du PGS-en fulgte med på årstalen? Hun fulgte med. Her forrige torsdag. Ja, men hun er veldig preget av Roger Bjørnstad, som er da sjeføkonom i LO. Han har sagt at liksom, nå er det vår tur, masse en del av næringslivet, olje- og gassindustrien, mye andre shipping og så videre, de tjener penger som hakka møk, og nå skal vi ha litt mer. Så det kan tyde på at de kommer til å kreve litt over 5 da.
Ja. Det var fordelingshensyn. Det var 5,2 forrige gang, ikke sant? Rammet var 5,2 forrige gang, så var det kanskje noen som gikk 5,3. 5,2 endte på 5,3, ja, ja, til slutt. Ja, vi tippet det med lavere prisvekst, og så tippet jeg at det krever omtrent det samme. Ja. Og hvis det mot formodning plutselig skulle si 6,2 eller annet, så kommer hele LO til å besvime, NHO til å besvime, så da blir det ikke noen forhandlinger. Nei, da får vi løpe ned på Colosseum og sjekke blodtrykket til, ja, Erik Almlid, tror jeg. Ja, da tror jeg han kommer til å ta da, helt på hetta. Men vi får noe å se da. Så svenskene fikk et litt hopp i sin inflasjon fra 4,4 til 5,4. Vi ligger jo forløpet på 4,7. Ja, og det var veldig mye. Motgiftene? Smalt i været? Ja. Mm. Så de er ikke kvitt den inflasjonen helt enda. Ja, at de var dårligere enn Norge, det var ganske skummelt faktisk, så det... Så får vi et par ting utover uken nå da. Vi får en ting, jeg har rentereferatet fra den amerikanske sentralbanken, blir jo interessant å se. Vi får et tall fra Nvidia, denne børskometen som løfter holdt jeg på å si hele tidevannet på børsene, ja, på onsdag kveld, så her kan det skje ting. Ja. Etter så tenkte jeg, jeg vet ikke om du så det, Svenska Dagbladet hadde intervju med tidligere riksbanksjef Stefan Ingves. Jeg tenkte jeg bare måtte ta sitatet, for han, altså, typisk da når du har sluttet som sentralbanksjef, da kommer du ut med det, hva du mener. Han tar jo til ordet for at Sverige burde kvitte seg med kronen og innføre euro. Han sier, sitat, hvis man er en liten åpen økonomi og nabo med en stor elefant som tar avgjørelser om de virkelig store transaksjonssystemene, peker alt i retning av å bli med i euroen. Hvis du ikke har euro, så er du de facto bare et halvt medlem av EU. Nå er jo svenskene medlem av EU i motsetning til oss, da. Men likevel, det er jo interessant at en tidligere sentralbanksjef går ut på den måten. Jeg er enig, det er et godt resonemang. Det er ingen som kommer til å følge det. Ikke her i Norge, kanskje, heller. Ikke Norge og ikke Sverige. Nei, vi trives vel. Selv om kronen er svak, så er vi mer fornøyd med det. Og... ja, en av følger slavisk EU og blir knyttet til, eller... kjøre en dansk modell med fastkurs. Eller kjøre euro i stedet for norske kroner helt. Det tror jeg ikke blir noe. Tror du fastkurs er Danmark er noe for oss da? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror vi må ha en fleksibel kurs som tilpasses økonomien og hvordan det går. Sånn som nå. Ja, vi får se da, Ida Vollenbakke, om de klarer å få kronen litt opp etter hvert. Det får vi nok. De holder seg kanskje litt bak rentekurven sammenlignet med de andre. Ja, men i Norge skal vi ha norske kroner også opp for å unngå da importert inflasjon, ikke sant? Så det er ikke så lett å lage en skikkelig politikk ut av dette her. Nei. Men euro blir det ikke, og vi kommer ikke til å tror jeg ikke Sverige heller for. Og så kanskje lønnskrav på 5,5? Ja. Ja, litt under 5,2 kanskje. 5,2 kanskje. Ja, vi får se. Takk skal du ha, Trygve. Tenkte bare å si på tampen av sendingen at hvis du har ønsker om aksjer vi skal analysere, send en e-post til tvtips@finansavisen.no, så skal Stein Ove gi oss en teknisk gjennomgang av de på Oslo Børsen. Så er hovedindeksen opp da rundt 0,25% med en oljepris på 83,34. Og i Finansavisen i morgen så kan du lese Trygves leder om en pessimisme på Ukrainas vegne. Du kan lese om at store deler av Oslo fremstår nærmest som utsolgt i nyboligmarkedet. Så kan du lese om at forsvarsministeren vil finne ut hvordan produksjonen i forsvarsindustrien kan økes. Og så blir det børsintervju med Jakob Teigland i Vibrand Bærekraftfondet. Det var det vi hadde for deg her i dag. Husk at vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen. Da får vi besøk av konsernsjefen i Oddfjell, Harald Fotland. Og deretter så blir det økonominyhetene med Jun Sjølo, sjefen i Nord. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn er Marius Lundsen. Tusen takk for at du så og hørte på. Og så håper jeg vi ses igjen i morgen.